Dette er Bergen. Bergen ligger på vestsiden ut av Norge. Vi nå på Fløyen. Det ligger 320 meter over havet. Og som dere ser nå, en fantastisk utsikt med et nydelig vær. Noen ganger kan det regne i Bergen, men det er bare for å holde den ren. Og Bergen er omgitt ut av 7 fjell. Så det er en av grunnene for at, at det kan være mye lokalt nedbør. Yeah.